Endelig er nye Skoda Enyaq her. Det er flere tusen som har bestilt den allerede. Og først ut er bakhjulstrekkeren med den store batteripakka. Du får den med tre batteripakker. 55, 62 og 82 kWh. Den største som vi kjører her nå, den har 77 som nettokapasitet. Vi tipper en av grunnene til at så mange har valgt den er utseende. For dette her ser jo veldig bra ut. Det eneste som kanskje ser litt dumt ut er den tette grillen, som nesten ser mer ut som en sånn gom bokserne har enn rene tenner, eller grill skal vi si. Og fra den vinkelen her så ser den kanskje på sitt aller feiteste ut. Men det er kanskje ikke så rart heller. Dette er jo en av de største bilene Skoda noensinne har satt i produksjon. Og den tyngste. Bakhjulstrekkeren veier 1950 kilo. Bilen kjører litt sånn som man ser ut. Du har bare 204 hester, men det holder i massevis, hvertfall med de hjula som sitter på her. Det sitter noen Nokian R3 SUV-dekk på 255-19. Det er nesten litt ballongdekk. Og det gjør at uansett når du gir gass, så vil det blinke i ESP-lampa. Og hvis du prøver deg på litt artige svingete veier med den bilen her, så vil den strupe effekten ganske merkbart. Men hovedmålgruppa til denne bilen her er trygge, fornuftige mennesker, og da er effekten bra nok i massevis. Spesielt i by og sånne ting, så virker den her kjappere enn den dieselen du har solgt. De som savner sportslighet, de får heller vente på RS med 306 hester, firehjulstrekk, større felger og lavere understell. Derimot så er dette her bilen for deg som ønsker å ha det veldig komfortabelt. For den bilen her er faktisk veldig stillegående, og understellet på den er veldig bra. Utrolig komfortabel bil. Han ligger breit og fint på veien, og du har flere kjøreprogrammer som justerer blant annet adaptiv chassiskontroll. Det gjør at du kan få litt sportslighet, men som sagt, ikke veldig mye. Men når den står på komfort, så flyter du nærmest over dårlige veier. Utrolig bra. Det er helt umulig å ikke sammenligne denne med ID4 som den baseres på. Men dette her ser mye mer klassisk og pent ut, og du har til og med større skjerm her. Så har de valgt å ikke bruke så mye berøringsflate, men heller tradisjonelle knapper, som er mye bedre. Her kan du sitte og justere lyd og kanaler uten å se på rattet i det hele tatt. Og hvis du har lyst til å ta ned bakvinduene, så trenger du ikke å ta på en ekstra knapp først, som faktisk ikke er en knapp engang hos Volkswagen, men bare en ting du må føle på. Her har du fire fullverdige brytere. Det er også en girspak frem og tilbake her sånn, i stedet for en sånn vriknapp der oppe. Og så har du bare en sleide for lyd her, ikke tre forskjellige for klima og lyd. Og du kan bare sette deg inn og kjøre den, du trenger ikke å starte den, selv om mange kanskje vil fortsatt ønske startknappen, og da har du den her. Det som gleder oss ekstra mye er jo at han er billig på strømmen når du er ute og kjører. Etter vår testrute på 15 mil så endte vi opp med et forbruk på 1,66 kWh per mil. Og når vi var ferdig med motorveiøkta i 100 km i timen, så endte det forbruket opp på 1,84 kWh per mil, og det må anses å være veldig bra. Og så er den ganske rask til å lade også. Skoda oppgir 125 kilowatt på det aller beste. Vi oppnådde faktisk 117 på en del av ladeøkta, og fra 20 til 80% så brukte vi 32 minutter. Du sitter godt i T-veis elektrisk justerbar førerstol. Passasjeren må nøye seg med manuell, og så får du rattet godt nok til deg til å få en skikkelig vinkel på albuen, og setene er gode. Man sitter knallgodt baki. Jeg har stor plass til bein og føtter, og tre barn vil sitte godt i ganske flatt baksete. Det er til og med helt flatt gulv, du har to USB-C, du har egen klima, og du har varme i de to ytterste setene. Og dersom du bare er to, så har man et stort armlene og to koppholdere her sånn. Du har to lommer, en stor og en liten til mobil, og så har du faktisk mulighet til soltak, som er åpnebart. Det er god plass mellom førersetet og baksetet. Han har jo to Isofix bak og ett foran. Selvfølgelig er det lite plass til en tredje person i midten. 585 liter rommer dette bagasjeromsgulvet, men da må du gjøre visse grep. Her har du to knagger på hver side for å henge opp bæreposer. Utrolig kjekk. Dessuten så har du sånne hendler for å legge ned setene 40-60 pluss skiluka du nettopp ser. Da har du helt flatt bagasjeromsgulv.
Hvis du ønsker litt mer plass, så drar du den fram, legger ned. Da får du den litt større, men ønsker du et ordentlig stort bagasjerom, må du ta ut den her, fjerne denne og legge inn plata igjen. I tillegg har du uttakbart tilhengerfeste, som kan trekke 1000 kilo på bakhjulstrekkeren, 1200 på firehjulstrekkeren.